Det nærmer seg jul, julelysene begynte å rulles ut i butikkene, juleproduktene kom i hyllen, og vi går inn i den store høytiden med juleshopping. Men det er også veldig mange som ikke er med på kjøpefesten. Nylig kom det tall fra Frelsesarmeen som viser at 1 av 5 nordmenn nå vurderer å droppe, altså avlyse, deler av eller hele julefeiringen fordi de ikke har råd. Vi har voksne matkøer i byene våre. Vi har stadig flere som sliter med å få penger til å få det til å gå rundt, og til å få en skikkelig fin jul for seg og sin familie. Kan vi gjøre noe med dette her? Ja, det kan vi åpenbart. Og det må regjeringen slutte å oppføre seg som verdens verste julegrinch, og heller skjønne at hvis du skal redde jul for vanlige folk i den dyrtiden vi nå står inne i, så må de bla opp penger til de som går på de laveste ytelsene i NAV, sørge for at de får ekstra høytidstillegg på sosialhjelpen, sørge for at Matsentralen, Frelsesarmeen og de andre organisasjonene har nok penger til å stå for den frivillige hjelpen sin, og i det hele tatt bidra til at det skal gå an å feire jul i et av verdens rikeste land, selv om du ikke er rike.